Ja, da må vi i alle fall be før vi leser et Guds ord. Kjære Jesus, vi takker deg igjen for at vi får komme sammen nå. Og vi skal gå innom et viktig kapittel i Bibelen. Vi ber om at du må kaste lys over dem. Vi ber om din Hellige Ånd. Du vet, jeg makter ingenting. Ber om at det må bli noe mer enn ord, men at du legger din velsignelse til. Du forklarer ordet for hjertene. Vi ber om det i ditt navn. Amen. Ja, nå forstår jeg, det ble en litt lengre pause enn det du var satt opp til. Så da tenkte jeg at nå skal jeg lese faktisk litt mer sammenhengende etter hvert som vi går fram i Romerne kapittel 11. Vi skal gå gjennom store deler av det kapitlet, og alle vil skjønne at det blir liksom sånn som engelskmennene sier, å scratch a little on the surface, og liksom ta litt sånn på overflaten, for det blir ikke tid til å gå veldig inn på det. Men jeg synes dette er et veldig viktig kapittel i forbindelse med det som er tema her. Og jeg satt som en liten overskrift. Gud er ikke ferdig med sitt folk Israel. Det er de som hevder det, vet du. Det er slik. Og en som sa til meg en gang, det er jo bare en liten landstrype nede i Midtøsten, det er ikke noe mer å bry seg om. Vel, vel. Det står kraftige advarsler i Bibelen mot å si noe sånt. Det skal vi også se litt på. Men nå tenkte jeg at jeg ville lese etter hvert som vi går fram i Romerne 11, så har du din Bibel med deg, så følg med i kapittel 11. Til å begynne med så har jeg bare lyst til å si at det Paulus egentlig gjør i dette kapitlet, det er å presentere noen bevis på at Gud ikke er ferdig med Israel. Gud har ikke forkastet sitt folk fullstendig og for alltid. Folket er blitt bevart gjennom århundrene, simpelthen av to årsaker som henger nøye sammen. For det første, Gud har gitt sine løfter til dette folket. De kan ikke han svikte. Fordi han er sannhet og troverdighet. Han som ikke lyver, han vil oppfylle alle sine løfter og virkeliggjøre alle sine planer med Israel. Selvfølgelig skulle vi ha tid til å gå igjennom i profetskriftene om det, men det har vi altså ikke nå i denne timen. Det var første årsak til at folket er blitt bevart. Det andre, Gud har sine planer med hedningefolkene. Temaet var jo Israel og folkeslagene. Gud har sine planer med hedningefolkene. De må også virkeliggjøres. Disse planene henger nøye sammen med Guds planer for Israel. Og da skal vi lese det første verset nå i denne omgang, i Romerne 11. Der står det slik. Jeg sier altså, har da Gud forkastet sitt folk? Langt derifra. Også jeg er jo en israelitt av Abrahams ett, av Benjamins stamme. Så kan vi jo undres på hvorfor Paulus bruker akkurat seg selv da, som et bevis på at Gud ikke har forkastet sitt folk. Når han skal si noe om Guds planer med Israel, slik Gud selv har åpenbart det for ham, trekker han altså fram seg selv. Han var jo israelitt, god som noen, leste vi, av Abrahams ett og av Benjamins stamme. Hvis Gud hadde forkastet Israel, hvordan skal vi da forklare Paulus sin omvendelse?
Paulus sier selv at Jesus åpenbarte seg for ham som det ufullbårne foster. Det får vi høre i 1. Korintierbrev kapittel 15 og vers 8. Nå skal ikke jeg bry dere med mye gresk her altså. Men det ordet som er brukt her i grunnteksten, ektroma heter det, det betyr egentlig for tidlig født. Det må jo være i forhold til resten av det jødiske folk. Uttrykket er et forvarsel om det som skal komme. Det samme ser vi i 1. Timoteus kapittel 1 og vers 16. Der sier Paulus, «Jeg fikk miskunn, for at Jesus Kristus på meg først kunne vise hele sin langmodighet til et forbilde for dem som skal komme til tro på ham til et evig liv. I den sammenheng vi snakker om nå, tenker Paulus her først og fremst på sitt eget folk. Vi skal også merke oss at Paulus sin omvendelse har ingen paralleller til våre dagers omvendelser. Hvem av oss så Kristus i sin herlighet og hørte ham snakke fra himmelen? Hvem av oss ble blinde og falt til jorden i møte med Jesus? Ingen, vil jeg tro. I alle fall svært få. Her var det noe underlig og forbilledlig som skjedde. Gud skal en dag gripe inn på forunderlig vis og gjøre ende på folkets forkastelse av Jesus som sin Messias. Det er det første. Paulus sier, Gud har ikke forkastet sitt folk. Neida, det skal komme en tid. Det andre, Paulus trekker fram profeten Elia. Vi kjenner jo denne historien fra 1. Kongebok, kapittel 19. Paulus han refererer til det. Det faktum at det store flertallet av jødene inntil denne dag har forkastet Kristus, er ikke et bevis på at Gud er ferdig med sitt folk. I sin fortvilelse tenkte Elia at hele folket hadde falt ifra Gud. Han sa, «Jeg har vært nidkjær for Herren, herskarenes Gud, for Israels barn har forlatt din pakt. Dine altere har de revet ned, og dine profeter har de drept med sverd. Jeg er alene tilbake, og meg står de etter livet.» Ja, det refereres her til 1. Kongebok, kapittel 19. Så svarer Herren, «Nei! Du tar feil, Elia. Du tar feil, så mørk er ikke situasjonen. Du er ikke alene. Jeg har latt det bli tilbake en rest for meg. 7000 mann som ikke har bøyd kne for Baal.» Slik møtte Gud Elia i hans nød. La oss lese vers 2 til og med vers 8. Gud er i Romerne 11. Gud har ikke forkastet sitt folk, som han forutkjente. Eller vet dere ikke hva skriften sier i avsnittet om Elia? Hvordan han står fram for Gud og anklager Israel. Herre, dine profeter drepte de, og dine altere rev de ned. Jeg ble alene tilbake, og meg står de etter livet. Men hva er det Guds, hva er Guds svar til ham? Jeg har latt det bli tilbake en rest for meg. 7000 mann som ikke har bøyd kne for Baal. Slik er det også i dag, sier Paulus i vers 5. Flertallet i folket er forherdet. Ja, Gud ga dem en sløvhetsånd, øyne som ikke ser,
øre som ikke hører, helt til denne dag, står det i vers 8. Selv om det er slik, så er det en rest blitt igjen i kraft av Guds nådes utvelgelse. De er kommet til tro på den Herre Jesus. Så skal vi takke Jesus, fordi denne resten vokser også i dag. Vi hører om et økende antall jøder som kommer til tro. Vi skulle ikke kalle de kristne, vi skulle kalle de messiastroende. Det er det de vil bli kalt. Når Paulus sier at en sløvhetsånd ligger over folket, helt til denne dag, leste vi, så ligger det håp og forvissning om at en dag skal denne sløvhetsånd tas bort. Helt til denne dag. Tygg litt på det uttrykket hos Paulus. Helt til denne dag. Øyner du forvissningen og håpet? En dag skal denne sløvhetsånd tas bort. Da skal folket få seende øyne og hørende ører. Da skal de omfavne den Herre Jesus som sin frelser, som sin Messias. Det er det andre vi legger merke til i dette kapitlet. Altså for det første, Paulus tar fra seg selv som eksempel. Han ble jo en kristen. Folket er ikke forkastet. Og så tar han med det som historien med Elia. Det er ikke så mørkt. Det går framover med Guds rike, også iblant hans eget folk. Det tredje vi skal se på, det sier noe om hedningenes rolle i forbindelse med Israels gjenopprettelse. Da leser vi vers 11-15. Der står det slik. Jeg sier da, har de snublet for at de skulle falle? Langt derifra. Men ved deres fall er frelsen kommet til hedningene for å vekke Israel til nidkjærhet. Men hvis deres fall er blitt til en rikdom for verden, og er deres fåtallighet blitt til en rikdom for hedningene, hvor mye mer da deres fulltallighet? Til dere hedninger vil jeg si, så sant jeg er hedningenes apostel, priser jeg min tjeneste. Kunne jeg bare vekke mitt folk etter kjødet til nidkjærhet og få frelst noen av de? For er verden blitt forlikt med Gud ved deres forkastelse? Hva annet vil da deres antakelse bli enn liv av døde? Ja, disse versene sier noe om hedningenes rolle. Dette forholdet mellom jøde og hedning når det gjelder frelsen. Da Israel forkastet evangeliet, sendte Gud det til hedningene, som tok imot det og ble frelst. Men dette betyr ikke at Israel er så dypt falt i sin vantro at all redning er utelukket. Noen vil til og med hevde at pakten gjelder ikke lenger. Og løftene tilhører ikke Israel lenger. Et uttrykk vi gjerne bruker er jo erstatningsteologi. Det er jo i alle mulige slags rare fasonger. På en måte er det utrolig at noen kan mene det, at Israel er radert ut. Og fremdeles gjøre krav på å være bibeltro. Akkurat det skjønner jeg ikke. Bibelen taler jo både om en forkastelse, men også en antakelse. Ikke minst her i Romerbrevet 11. Vers 15 taler om at verden er blitt forlikt med Gud ved deres, altså jødenes, forkastelse. Ikke evangeliet ut til verden.
Det er med andre ord noe som har skjedd og er en realitet da Paulus skriver dette brevet. Evangeliet har gått ut i verden. Antakelsen derimot ligger lenger fram i tid. Det samme verset i vers 15 her, så gjør det klart at deres antakelse vil bli. Bibelen er veldig nøyaktig. Vil bli liv av døde. Det er noe som ligger lenger fram i tid. Dessuten understreker ordbruken i vers 11 det samme. Der står det jo slik. Har de da snublet for at de skulle falle, spør Paulus. Ordet som er oversatt falle, er ensbetydende med å gå til grunne. Eller gå evig fortapt. Null håp. Det er brukt på de steder der det tales om å falle for sverds egg, for eksempel, i Lukas 21, 24. Det er ikke noe håp lenger. Dette avviser Paulus på det mest bestemte. Han sier langt derifra. Så sier neste ledd i det samme verset. Ved deres fall er frelsen kommet til hedningene. Her bruker Paulus et annet ord for fall, nemlig det som betyr synd, overtredelse. For de som snakker litt gresk her, så er det paraptoma. Det blir ofte brukt der det er tale om tilgivelse. For eksempel i Galaterbrevet kapittel 6, vers 1. Matteus kapittel 6, vers 14. Altså fra Israels fall er omvendelse og tilgivelse mulig. Denne folkeomvendelsen ligger ennå i framtiden, sier Paulus. Videre poengterer vers 12 at det som Israel har tapt ved at det ikke har mottatt Kristus, nettopp det er det som har blitt den store rikdom for oss hedninger. Det var jo det som gjorde at evangeliet kom til oss. Til frelse for millioner av mennesker. Det lå der i Guds evige plan. Men når Israel en gang mottar hele frelsen slik som Gud har gitt oss den i evangeliet, da blir det naturligvis først og fremst en stor rikdom for Israel selv. Men mer enn det, det kommer til å bli en rikdom for hele menneskeheten. Vers 12 sier det slik, hvis deres fall er blitt til en rikdom for verden, og deres fåtallighet er blitt til en rikdom for hedningene. Legg merke til hva som står. Hvor mye mer da deres fulltallighet? Min gode lærer, Carl Fredrik Wisløff, han skriver om tusenårsriket i boken Utvelgelsen i Kristus, utgitt på Lunde forlag for mange år siden da. Side 85-88, hvis du har boken i bokhylla. Det skal komme en tid da Gud setter sperre for Satans makt her på jord og lar en merkelig misjonstid komme på jorden. Vi øyner noe her. På forhånd har han hentet sine til seg. De døde i Herren og de levende Guds barn er rykket opp og er hjemme hos Herren. Mon ikke dette er stedet hvor vi skal finne Israels plass i misjonens historie? Jeg tror det, sier Wisløff.
Og den oppfatning er gammel i kirkens historie. Så langt Wisløff. Jeg for min del, det er sikkert forskjellig syn på mange ting, men jeg for min del vil slutte meg til det han skriver. Israel skal spille en rolle når Gud har tatt seg av dem. Og det er liksom ikke... Jeg har prøvd å lese gjennom Bibelen. Jeg er ikke så veldig flink til å kunne alt utenat sånn. Men jeg har lest for eksempel Apostelgjerningene 15, vers 15-18. Der står det et ord som taler sterkt om det som jeg har nevnt nå. På apostelmøter i Jerusalem sa Peter følgende om hva Gud en dag skal gjøre. Og så bruker han flere profetord fra det gamle testamentet, fra Amos, fra Jesaja, fra Jeremia, Salme 14 blant annet er han innom, og Jesaja 45 og 55. Han bruker forskjellige ord, så kobler han dette her sammen, og så sier han det slik. Deretter vil jeg vende tilbake og igjen oppbygge Davids falne hytte. Det nedbrutte av den vil jeg igjen oppbygge, og jeg vil igjen gjenreise den, så kommer det, for at resten av menneskene skal søke Herren. Ja, alle hedningefolkene som mitt navn er nevnt over. Så sier Herren, han som gjør dette, som han har visst fra evighet av. Det lå der i Guds plan. Det skal skje. Gud skal igjen ta seg av dette folket. For det fjerde, som Paulus da henviser til her når han skal utvikle sin teologi, kan du nesten si her, så leser vi fra vers 16 til 24. Jeg tror vi tar tid til det, jeg tror vi har det. Vers 10, kapittel 11, vers 16-24. Men er førstegrøden hellig, da er også deigen hellig. Og er roten hellig, da er greinene det også. Men om noen av greinene ble brutt av, og du som er en vill oljekvist ble podet inn blant dem, og fikk del med dem i sevjen fra roten, så ros deg ikke mot greinene. Roser du deg, så vit at det er ikke du som bærer roten, men roten som bærer deg. Du vil da si, greinene ble brukket av for at jeg skulle bli podet inn. Nå vel, på grunn av vantro ble de avbrutt, men du står ved din tro. Vær ikke overmodig, men frykt. For sparte ikke Gud de naturlige greinene, vil han heller ikke spare deg. Se derfor Guds godhet og strenghet. Strenghet mot dem som falt, men over deg er Guds godhet. Så sant du holder fast ved hans godhet, ellers skal du også bli hogget av. Men også de andre skal bli innpodet. Hvis de ikke holder fast ved sin vantro, for Gud er mektig til å pode dem inn igjen. De ble avhugd av det oljetreet som av naturen er vilt, og mot naturen innpodet i et edelt oljetre. Hvor mye mer skal da de naturlige greiner bli innpodet i sitt eget oljetre, som de etter naturen tilhører? Ja, dette er veldige ord, som han sa. Paulus, han bruker jo to bilder her på å illustrere at den som ringakter Israel setter seg opp imot Gud og hans plan for dette folket. Det vil få konsekvenser. Det er nok å minne om ordet i Zakaria 2:12. Den som rører ved dere, rører
ved Guds øyesten. Du har ikke glemt det vi hørte i går. Til Abraham sa han, «Jeg vil velsigne dem som velsigner deg, og den som forbanner deg, vil jeg forbanne.» Han som ikke kan lyve, har sagt det. Det første bildet sier, «Er førstegrøden hellig, da er også deigen hellig.» Det andre er roten hellig. Da er greinene det også. De to bildene taler om samme sak, egentlig. Men det er det andre bildet Paulus bruker til å utdype nærmere fra vers 17 til og med vers 24 som vi nettopp leste. Han anvender bildet om roten og greinene på forholdet mellom Israel og hedningefolkene. De jøder som ikke tror blir sammenlignet med avbrutte greiner. Men så har det skjedd noe utrolig og vidunderlig. Andre greiner er blitt podet inn i tre og har fått del i den livgivende næring som roten gir. Disse greinene er oss hedninger. Har du tenkt på det noen gang? Evangeliet kom også til Norge. Men det gir ikke hedningekristne noen grunn til å rose seg overfor de naturlige greinene, det vil si jødene. Uansett hvor langt jødene er kommet i vantro, er roten fremdeles god. Gud er fremdeles Abrahams, Isaks og Jakobs Gud. Han kommer til å holde sine løfter til disse fedrene. Det betyr at oljetreet igjen en dag skal slå ut i full blomst. Det skjer når de naturlige greinene blir innpodet i sitt eget oljetre som de etter naturen tilhører. Gud skal en dag gripe inn på forunderlig vis. Paulus var et bevis på det. Elia og det svaret han fikk er et bevis på det. Her igjen, Gud skal en dag gripe inn på forunderlig vis. Han er nemlig mektig til å pode dem inn igjen. Det sier den allmektige. Mye kunne sies om disse versene her. Men vi har dessverre ikke tid til det. Men ett element har jeg lyst til å trekke fram. Det taler til oss. Paulus sier i vers 21-22, «Sparte ikke Gud de naturlige greinene, vil han heller ikke spare deg.» Hvem det er? Du hedning. «Se derfor Guds godhet og strenghet. Strenghet mot dem som falt, men over deg er Guds godhet nå, hedning, så sant du holder fast ved hans godhet. Ellers skal også du bli hogd av.» Det er en forskjell på den frafallende kristenhet, som det nye testamentet er helt klar på skal være tiltagende når enden nærmer seg. Bare les 1. og 2. Timoteus brev, kapittel 4 i det første, og kapittel 3, kanskje 4 også i det andre. Bare les det. Det skal komme en tid hvor frafallet er stort. Men det er en stor forskjell her. Den frafallende kristenhet har ikke noe løfte om at Gud skal gripe inn og pode dem på nytt inn i det sanne oljetreet. Et slikt løfte har bare Israel. For Gud er trofast mot løftet han ga fedrene. Og så står det et godt ord
i samme kapittel her nå, vers 28 og 29. Når det gjelder utvelgelsen, er de elsket for fedrenes skyld. For Gud angrer ikke sine nådegaver og sitt kall. Til slutt vil jeg ta fram vers 25 til 27. La oss lese det. For jeg vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om dette mysteriet, for at dere ikke skal anse dere selv for kloke. Forherdelse er for en del kommet over Israel, inntil hedningenes fylde er kommet inn. Og slik skal hele Israel bli frelst, som det står skrevet. Fra Sion skal befrieren komme, han skal rydde bort ugudelighet fra Jakob. Og dette skal være min pakt med dem, når jeg tar bort deres synder. Avsnittet begynner å opplyse om et mysterium eller en hemmelighet. Det betyr ikke det samme som noe gåtefullt, som det gjerne gjør hos oss da, i vårt språk. Nei, det betyr noe som har ligget der i Guds evige råd. Så blir det åpenbart. Det ble åpenbart for Paulus. Den hemmeligheten det er tale om her, og som Paulus har fått åpenbart, så langt jeg kan se, kan ikke det være at hele Israel til slutt skal bli frelst. For det har profetene alt forkynt. Men det må være at hele Israel vil bli frelst først når hedningenes fylde er kommet inn. Hør nå her, sier Paulus. En dag skal jødenes forherdelse opphøre når den har fullført sin betydning. Det skjer når hedningenes fylde er kommet inn. Det er ikke mulig for oss å sette noe tall på når dette er oppfylt. Uttrykket må helst forstås om det antall hedninger som Gud har fastsatt i sitt råd. Dette tallet kjenner bare Gud. Gud har satt et bestemt mål for hedningemisjonen, slik vi kjenner den i dag. Når det er fullt, kommer Israels forherdelse til å opphøre. Da skal hele Israel bli frelst. Som hun sa en, og du for en dag. Vers 26 og 27, som vi også leste, sier oss hvordan det kommer til å skje. Gud skal gripe inn på underfull måte. Jesus kommer til å åpenbare seg og rydde bort ugudeligheten fra folket. Han kommer til å virkeliggjøre for jødene den pakt som Gud har opprettet i Jesu Kristi forsoning. Her kalles han befrieren fra Sion. Skjønner hva det betyr? Dette er ikke løse spekulasjoner. Mange profetier i Det gamle testamentet taler klart om det som skal skje. Jeg tenker et kjært kapittel for oss alle. Det er Jesaja kapittel 53. Er det ikke det? Synes jeg hører det ofte på vitnemøter, og ofte blir det talt over også. Vi bruker det både i tale og vitnesbyrd, og til personlig oppbyggelse. Og det skal vi fortsette med stor frimodighet. For Guds ord er det vi gjorde. Men vi bør være klar over at dette kapittelet i Jesaja-boken er et vitnesbyrd som Israel skal vitne når de kommer til tro. Da skal de si, hvem trodde det budskap vi hørte?
Nå sier de det med undring i stemmen. Tenk, vi avviste det. For hvem ble Herrens arm åpenbart? Det var jo for oss det. Han hadde ingen skikkelse og ingen herlighet. Vi så ham, men han hadde ikke et utseende så vi kunne ha vår lyst i ham. Foraktet var han og forlatt av mennesker. Han var en smertenes mann, vel kjent med sykdom. Han var som en som folk skjuler sitt åsyn for. Foraktet, og vi aktet ham for intet. Tanken må jo gå til de siste kapitler i evangeliene, da Jesus gikk den tunge vei opp til Golgata. Men en dag skal takken og lovprisningen lyde, også i Israel. Det skjer når befrieren fra Sion kommer og rydder bort ugudelighet fra Jakob. Sannelig, våre sykdommer har han tatt på seg, og våre piner har han båret. Han ble såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Det er et skriftsted i Åpenbaringsboken som det nok er litt forskjellig tolkning av. Men jeg hiver meg ut på. For meg står det som et vitnesbyrd om hvordan livet skal bli i det evige Guds rike. Der skal den store skare av alle folkeslag og stammer og folk og tungemål stå foran Gud og lammet i lange hvite kapper og palmegrener i sine hender. Da skal vi, har jeg lyst til å si, unisont synge: frelsen tilhører vår Gud, han som sitter på tronen og lammet. Du kjenner kapitlet, Åpenbaringen kapittel 7. Da er vi hjemme, venner. Da skal både jeg, og for mitt vedkommende må det bli bare ved Guds nåde. Jeg har ingenting å vise til. Og de av hedningerot som har tatt imot Jesus til frelse, sammen med våre frelste brødre og søstre av Israels folk, istemme lovsangen: frelsen tilhører vår Gud, han som sitter på tronen og lammet. Det skal bli noe til dag. Amen. Skal vi be? Kjære Jesus, vi takker deg igjen for ordet du minte oss om. Så må du ta bort det som ikke er av deg, Jesus. Og la oss få ta til oss det som er etter ditt ord. Vi priser ditt hellige navn for all din godhet. Og takk, Jesus, at du så også til meg. Og jeg får lov til å være i den flokken på vei til himmelen. Så er det mange ting vi ikke vet, Jesus. Også. Vi synes å øyne noe, men så vet vi ikke med sikkerhet. Det hører med til din pedagogikk at ikke vi skal vite alt så skråsikkert. Men én ting vet vi. Du skal komme igjen. Du skal komme igjen. Befrieren fra Sion skal komme for Israel. Og vi ser fram, Jesus, til det. Og du velsigne flokken her, fortsettelsen av dette sommerstevnet. Og du være med i alt som skal skje. I ditt navn. Amen.